Ja, vi stiger här som stiller i den litt utdøde grenen, kan vi si, Athletic Fitness. Dessverre. Det er jo slik jeg husker tilbake mitt første stevne. Hadde du holdt på noen år, det var Stavanger Open i løpet, det var 2003 eller 2002. Mm. Da var jeg i dårlig form, men jeg ville være med og teste meg på styrkemomentene. Men da var det så mange gutter i AF at det var eliminering. Vi var alene på over 20 stykk. Men da var det masse gode gutter med Edmund Johansen og Marius Pimmeland og til og med Espen Arnsen, som bare foreleser nå. Mm. Så jeg synes det er litt dumt at den grenen er utdørende, for nå er det... Jeg synes at mensfysikk er en veldig kul gren, men du må ikke prestere noe fysisk lenger. Jeg er jo opptatt av de som er sterke og kan få vise at vi... Det er ikke bare å vise muskulaturen, det er også noe trykk i den. Ja. Så... Men dette er den beste formen jeg har vært i. Ja, du er, det er så jævlig bra ut, altså. Så jeg følger jo en diet, så jeg kan snakke noe om det da. Jeg følger blodtype-dieten. Ja. Sånn semi. Nå har jeg vært med flere ganger, og det er den jeg får best resultater på. Det betyr ikke at jeg kutter ut alt som jeg ikke bør spise. Jeg spiser bare mindre av det. Så spiser jeg mer av det som er medisinsk. Mm. Mer energi på trening. Du har merket forskjell, altså? Veldig. Det jeg merker veldig mye for min blodtype, det er mindre gluten og ris og søtpotet er medisinsk for meg, broccoli, så det har vært liksom mine karbohydratkilder. Jeg var redd fordi jeg var jævlig glad i brødmat, ja, at det skulle liksom gjøre at jeg fikk mindre energi. Det var en måned. Fikk jeg mer energi, jeg begynte å sove bedre, jeg fikk mindre vondt i leddene. Så det er sånn at jeg har en teori da, om at karbohydratene, noen av de som ikke tåler så bra, de gir lettere inflammasjon i kroppen. Jeg måtte gå mye til behandling før, skulderen var kjempevond, det forsvant. Jeg trener også, hvis vi skal snakke om trening da, så trener jeg høy frekvens. Kan trene 6-7 ganger i uken. Hvor ofte trener du samme muskel i uka da? Altså jeg er sånn, jeg kan fint trene samme muskulaturen. Nå er det det som jeg prøver å ta igjen da, hvis jeg sier det da, men det trener jeg kanskje 2-3 ganger. Minimum 2, kanskje 3. Kjører jeg litt sånn som Børge Fagerli var litt inne på, jeg kjører litt myo reps, høy rep med litt intensitet, kjører litt mer hypotrofi, og så kjører jeg en styrkedag. Og så har jeg også perioder der jeg bare kjører styrke, rett og slett fordi du blir lei. Det var greit å kjøre styrkeprogram, og så jeg tror det er veldig viktig å lytte til kroppen, så du ikke går på et program bare fordi at noen har sagt at det er bra. Og det er veldig bra å bruke coacher, det er mye bra coacher i Norge, men folk må bli litt mer kritisk til det folk sier rundt dem, og høre litt mer på seg selv. Jeg skriver ting ned. De har bra økter, så begynner jeg å analysere hva jeg gjorde denne uken. Hva spiste jeg, hvordan har jeg trent, søvn og så videre og så videre. Og så tar de notatene med meg videre. Mens andre, de liksom legger hele Bibelen i hånden til coachen, så skal Gud komme ned, og så skal han fortelle, gjør sånn og sånn og sånn, så blir det bra. Så rett og slett tørre å stole på seg selv? Tørre å stole mye mer på seg selv. Men selvfølgelig ha noen som... Du skal stille en konkurranse som vi gjør her, så må du ha noen som må vite hva de ser etter dommerne. Mm. Og da kan det være greit å få en pekepinn, men bare en pekepinn. Man må jobbe med bein. Man må jobbe med... På scenen, ja. Nå må man på scenen ta meg etterpå. Yes. Da fortsetter vi med Stig her. Da får vi gratulere med gull. Måtte mase litt om det. Ja, til sist. Sånn er det jo, når de ikke kan regne. Vet ikke om det er meg eller de som har gått på diet, men det er ikke surr i tellingen av de. Så du hadde 48 eller 49? Jeg hadde 49, men jeg hørte jeg fikk godkjent 48 da. Ja. Det var det han dommeren talte. Mm. Og så på Chins var det landet vel på 23, tror jeg. Ja. Ja, du var jo soleklar i styrkemomentet. Og... Ja, de mente de ikke vant i. Så de begynte, dommerne begynte å diskutere seg imellom. Så... Ja, det gjorde du, for jeg stod og så på det. Jeg ble det, og forbannet der, altså. Så jeg tenkte at hvis ikke jeg vant det, så ble jeg nummer 3 i symmetrien, og det kan jeg ikke tenke meg at jeg ble. Nei. Så, nei, mine øyne var du først der også, så... Ja, tydeligvis ikke da. Men ja, ja, føler meg litt bortdømt, men det er vel greit det da. Ja. Du vant i hvert fall. Gratulerer! Det er det viktigste. Men sånne som jeg vet, vi vil alltid ha best mulig resultat i alt vi er med på. Ja, ja. Så jeg lovde ungene hjemme å komme hjem med den største og beste, så da må man bare prestere, da har jeg krav hjemme. Ikke sant. Så vi snakket litt om trening, og så... Når jeg såpass heldig jobber på treningssenter, så da får jeg... Trent mye, får restituert meg bra, har noen kunder, og så kan jeg ta en ny økt på kvelden igjen. Mm. Det er fordelen. Du kan nesten leve som en proff da. Ikke sant. Men det er mer utfordringer når du har familie. Nå er jeg 37, og unger hjemme som krever sitt. 3 barn, og
Da er det vanskelig å holde en god shape og søvn, og i hvert fall gå på diett da. Hadde ikke vært for min kone som står her, har hjulpet meg med alt sammen. Så hadde jeg nok ikke kunnet klart å stille. Det går en kule varm på slutten på diett, ass. Er han hissig? Blir han hissig på slutten? Ja. Så ikke for vannet møte hvis ting forsvinner og sånn som det, så kan det bli litt skriking og gå fort over da. For da jeg får litt mat i kroppen, så. Sånn, den blodtype-dieten, har nå under selve oppkjøringen og dieten, for å si det sånn da, har det gått enklere med den type diet? Ja. Rett og slett, jeg føler også når jeg spiser den type mat der, så får jeg mindre lyst på dårlig mat. Ja. Det er akkurat så dårlig mat trigger mer dårlig mat. Og jeg følger jo en coach som heter Erik Helms i Amerika. Og det er også litt inne på, jo mindre du måtte smaklesette maten din, jo lettere har det vært for meg å spise rent. Mer du begynner med slender, alle disse dressingene og hva, mer trigger det meg å spise mer salt og mer drit. Så ikke bare jeg greier å vende meg av i en måned, så forsvant suget. Så det har ikke vært noe drittmat nå i det hele tatt, eller? Nei. Det eneste jeg har kost meg med, det som er det innenfor blodtypigheten, det har vært ananas inn i ovnen. Litt sånn varm frukt for eksempel, og da har liksom kroppen min blitt fornøyd. Eller en steak, biff med noen søtpotet, så har jeg liksom fått det skit med livet. Du bare spist litt mer da, liksom? Ja, og så er nok jeg litt sånn, følger på en sippy kiss, keep it. Simple, stupid. Yes. Altså, ikke overanalysere noe, det er noen som kommer nå, de skal inn til et show, og så begynner de å kutte vann, og så begynner de ikke å spise salt, og kødder du med natrium og kaliumpumpen, altså sodium er nødt til å gjøre det vaskulære holdes i gang. Og jeg følte jeg var det mest vaskulære der oppe. Og så kutte vannet. Og så i helvete så greier jeg å holde det i gang med saltet. Så det er veldig mange som ikke føler forstått fysiologien da. Så, og så er det viktigste rådet som jeg kan gi deg for, vær lean nok, altså vær stage ready en måned før. Og da kan du ikke fuck opp det. Det burde ikke hette peak week, det heter don't fuck it up week. Det er bare en fine tuning, du kan bli 3-5% bedre. Folk tror liksom at nå skal jeg få the magic drink, og så skal jeg droppe 5% i fett og bare poppe blodår. Nettopp, er du bra en uke før, så hvorfor forandre på noe? Ja, du overanalyserer det, så jeg tror jeg er veldig sånn opptatt av deg, at du må ikke begynne å stresse for mye i hodet ditt. For at hvis du begynner å stresse mye i hodet ditt, så begynner du også å produsere kortisol i kroppen, og hva gjør kortisol? Det vil holde vannet. Så får du ikke vann ut. Dette er bare en bodybuilding, en kroppssikkerhetskonkurranse. Det verste som skjer er at du får dårlig resultat, så kommer du inn neste gang igjen. Og slapp av, nyt det, vær på scenen. Det er veldig mange som legger så mye i det. Og jeg skjønner det når du har brukt så lang tid, men da må du liksom prøve å ikke fucke det opp med å stresse deg i de siste ukene. Det samme alle har vært gjennom en eksamen og sånn, så sitter de helt sånn låst for noe gjelder. Ikke skal du til legen få en kreftdiagnose. Ikke noen av barna dine død. Walk in, smile. Så kommer du til å se the best ever, altså. Så det er samme som kosten skal gå. Det kommer jo masse unge gutter som skal begynne med dette, så begynner de feil enda. Begynn å trene skikkelig, begynn å skru opp intensiteten, trening, spis ren mat, og så kommer all icing med kreatin og pre-workout og alt det greiene her. Folk de kommer på trening, så har de bagger med 10 forskjellige shaker. Bare sånn, skulle tro de skulle reise på Primus, som sier, skal du på telttur, sant? Det er fremdeles det gode gamle selv, hardt arbeid. Folk lærer jo av meg, spiser tunfisk på boks, spis maten din, og hold kjeft og bare kjør på. Så kommer det til å bli bra enn det enda, altså. Kloke ord. Hva skjer nå da? Skal du kose deg med noe spesielt nå, eller? Det som skjer nå, jeg har meldt meg på mensfysikk også. Så nå skal jeg bare få meg noe mat, og så skal jeg se hvordan jeg gjør det der. Gi meg et AF nesten utdørende. Og bare få en smak på hvor bra de guttene der er, og se hvordan jeg måtte hevde meg der. Blir det første gangen mensfysikk? Første gangen, ja. Men jeg får jo ikke lov å stille debutant på grunn av at jeg har vært med tidligere. Nettopp, ja. Så prøver med det, og så er det hjem igjen, og nå kommer to bursdager til ungene, så jeg har lov de å gå av diet nå, spise litt så mye på blodtid på dieten. Så blir det Oslo Grand Prix om en uke? Nei, for jeg har to bursdager som kommer, og de kommer rett opp mot Oslo, og to barneselskaper jeg skal ha litt energi til, og så det er greit å være på. Så nå må jeg ta min bit hjemme, sånn er det som familiemann, så får være med på det jeg klarer, og så kommer jeg garantert til bare å elske dette, bare lukten av brunkrem og riskager og folk som står og svetter, det blir jeg aldri lei av, altså.
Og så de må prestere noe. Nyt seieren. Takk for det. Og lykke til videre. Takk for det.